Alo. Hei og velkommen tilbake til kanalen min. I dag er det lille julaften, og jeg holder på å forberede til jul. Jeg tenkte at dere skulle få se hvordan jeg har tenkt å pynte i boksen til Vive i år. Han skal nemlig få sitt eget juletre, så nå er jeg i skogen og leter etter et tre. Så skal jeg også vaske boksen og pynte treet hans. Hva synes du om juletreet ditt da, Vive? Du spiser julekula. Ris på treet igjen da. Ikke helt overbevist. Ja, skummelt juletre. Ja, ja. Det er jo farlig om at du spiser det i hvert fall da. Ha det. Kan du snuse på treet? Nei, jeg tror ikke la han gjøre det, for da spiser han det bare. Kjente å spise, du. Nei, la han snuse på da. Ikke spise da. Nei. Hvordan går det da, Nina? Det blir så jævlig bra. Så da tror jeg egentlig vi bare avslutter vloggen her. God jul!